Morten Harket ble årets spelmann. Vi har vært ute på byen og fått noen umiddelbare reaksjoner. Altså, a kind of Christmas card? Ja, hva er meningen med det da? Enten så er det jul, eller så er det ikke jul. Jeg er ikke musikk. Kona mistakket med et bulgarsk dansorkester. Nei, med Morten Harket på banen, så blir det jo liksom litt mer selvtillit her i landet da. På den andre siden så har jo han mesteparten av den selv. Harket? Hva et hark? Jo, det en sammenpressing av halsmusklerne for å rense opp strupa. Og Morten, disse Morten, det en fisk. Liten fisk. Men han sender jo et veldig uheldig signal til ungdommen her, da. Altså, den sexfikserte, narkoliberale, halvindianske slimålen der. Nei, takk meg til Hanne Krog. Hun klær i hvert fall ikke av seg mens barna ser på. Når de først skulle kåre en spellmann, så kunne det vel ikke gjerne bli han. Heller det enn den der dotten Jan Åge Fjørtoft.